God morgen. Jeg skal analysere et parti spilt av han Michael Adams. Han vant hans niende britiske mesterskap forrige helg i Liverpool St. George's Hall. Jeg tenkte nå var et god punkt til å se på en litt Adams parti, og den har en jeg liker veldig godt. Det var spilt på den hvitside Alexander Morozevich, og Morozevich kjent som en veldig angrepsvillig og farlig spiller, og jeg bare liker den cool forsvarsspill av Adams. Han håndterer alle de trusler som kommer, og ja, håndterer dem bra. Så la oss få se hva som skjer. Hvitspiller E4, E5, springer til angrepet og springer C6. Og da kommer jeg løper til C4, og sort Adams svarer med det samme. Guico piano. Guico piano italiensk, og det betyr den stille spillet. Så at det skal være stille, det skal ikke være mye bråk som skjer her. Men Alexander Morozevich, han liker bråk. Han vil ha mye bråk, så da spiller han B5. Den såkalt Evans gambit, oppkalt etter en walisisk sjøkaptein. William Davis Evans, tror jeg. Davis Evans heter han til etternavn. Ikke 100% sikkert hva han heter til fornavn, men jeg tror det William. Og det at han gir bort en bonde, men dermed får C3 og etterpå D4 og prøver å etablere en stark sentrum. Ja. Adams tar utfordring på strak arm. Og da spiller han C3 for å neste spiller D4. Han kommer til A5. I fortiden var det alltid spilt til har, men nå er det funnet ut at å binde den båndet stark. Hvis den båndet nå flytter, da er den båndet binde og litt svak. Og det er det som skjer. Båndet blir binde og er litt svak. Han slår tilbake. Nå i fortiden vil de alltid ha tatt med en gang tilbake med springer og kom ut med dronning og prøvde å få til et angrep, men det veldig fort går til et sluttspill hvor hvit har en bonde mindre, og det er ikke så bra. Så da spiller hvit rokerer, så at han kan med ro og makt slå bonde på D4 med bonde. Han spiller til E7 med springer, så at E5 kommer ikke med tempo med en trussel på springer. Men da spiller han springer til G5 for å gå til angrep mot den F7-båndet. Du kanskje tenker at ok, men da kan jeg rokere, og det er trygg. Rokerer du, da er du tapt, fordi da kommer dronning her, og du har 1, 2, 3 angreper mot F7, forsvar 2 ganger, og ikke nok med det, du har 2 angreper mot H7 med dronning. Så du kommer til å tape nå. Så det eneste som funker her er D5. Så han tar D5, men nå i stedet for å prøve å få båndet tilbake, setter seg selv i fare. Han kommer med springer til E5 for å true løper på C4. Løper rigger. Du kan tenke at, ja, men kanskje jeg kunne spille sjakk her. Men da kommer bare sjakk båndet her, og dermed er den båndet truet. Og du vil gjerne ha den båndet borte. Da
står du sterkere med din bonde. Så å rigge med løper er mer fornuftig enn å si sjakk en gang til. Men det gir kvitt tid til å nå rokere. Så han slår. Og det som jeg synes er veldig kult, det vil være veldig enkelt å rigge tilbake til G6 og tenker, ja, da har han litt mer trygghet. Men han innser at, vet du hva, jeg har egne trusler her. Kan jeg ikke spille på mine egne trusler? Så han gjør det, og da kommer han til den bedre felt med å springe F6, hvor det forsvarer H6. Og hvor nå er den springer fri til å kanskje slå her, kanskje kommer her. Han har en reell trussel av å vinne en bånd. Vinner han den båndet, da er løpet kjørt. Er det ikke det? Så han binder båndet med A6. Veldig fint bruk av A3. Vi så bruk av løper til A3 i gårsdagens parti av Alexander. Og nå bruker han Morozevich det. Ja, det er ofte undervurderte og kommer ut med enten løper eller springer til A3, men her er det helt riktig. Ja, så da sier Adams til Morozevich sin springer, hva gjør du her, min venn? Vil du stå der hele dagen, skal jeg slå deg? Hva er det som foregår her? Så han rigger tilbake med springer, og da slår han springer, så klart. Og nå har han dobbelt trussel på den binde springer. Så han må forsvare det med springer. Og nå kommer løper for å kanskje komme til angrep mot G-båndet. Ja. Mange vil automatisk spille løper B5 år. Spesielt etter han har forsvart båndet. Så klart, hvis han hadde ikke forsvart båndet, når du flytter springer og avdekker et trussel på dronning, da får du også trussel på D4, så kanskje mange vil nei, nå har han forsvart det, så da kan jeg kanskje spille løper ut i stedet for å gå til angrep mot dronning. Men han tenker, nei, jeg vil heller ha den brikke nær til kongenfløyet enn ha løper der og springer enda bunne. Og han faktisk ser etter angrepsmuligheter selv. Det er helt fantastisk. Så da spiller han dronning til F5, hvor F4, hvor det er trygg. Og da kommer løper til, ja, enda en veldig cool trekk. Nå tror han å komme tilbake til D6 og tror dronning. Og da får has kanskje på H3-båndet. Så springer kommer til A3. Begge offiserer har brukt A3 nå. Kanskje tenker å komme til C2 og angreper løper. Eller kanskje kommer til B4, 5 og angreper båndet her. Men for det kan skje, Adams tar hans plan i bruk med å spille løper til D6 og jager dronning. Og nå, plutselig, sier Adams til Morozevich, ja, hvem er det som angreper hvem har, min venn? Fordi han har plutselig en mattrussel. Tror matt på H2. Så da kommer G3. Dessverre, han har ikke enda mulighet til å sak på G3. Det funker ikke fordi dronning dekker den tredje linje. Så da spiller Adams til H3 for å holde
dronning i nærheten. Og nu kanskje blir det noe. Så Morozevich kommer fram, som vi snakker om, med springer. Springer blir truet av båndet, og da kommer han til E5, en veldig fram på felt. Går til angrep mot båndet på D5, men mer viktig, tårnene ser hverandre, og utvikling er ferdig for sort. Så begge sider er endelig, etter 22 trekk, er endelig begge sider ferdig med utvikling. Ja, en veldig logisk sted å ha tårnet, og da kommer båndet for å true løper. Ja, nå truer han løper på den andre siden. Kommer fram med den andre båndet og truer å slå på A3. Så da slår han med løper og får da en spidder. Og den spidder viser seg å være fatal. Du kanskje tenker, vent litt, han kan blokkere med løper. Og det tror også Morozevich. Men Adams vet bedre. Han slår tilbake. Og ta et øyeblikk og se om du kan finne de vinnende trekk fra Adams. Ja. Adams spiller da, springer H4 og tror mat på G2. Han kan ikke slå springer med båndet fordi dronning har blitt lurt til et felt hvor det er udekket. Han har ikke noen andre måten å stoppe den mat, så han gir seg. En veldig cool forsvar hvor han dreid forsvar om til angrep med tålmodig og god spill. Ja. Ja, ikke glemme å like, kommentere og abonnere. Det var det for meg i dag. Takk, og ha det.